we get high, man. Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag skal vi spille på survival-verden. Nordic Screen-serveren, det er enklere. Vi skal spille på Nordic Screen-serveren. Det er ingen på, men ja. Oi, chicken! It's a chicken there. It's a chicken. Jeg tenkte vi skulle se om vi fikk fiksa noe på our chicken, så i hvert fall blir det opp en gang. Ja, det er kanskje litt fint. Den her vokser ikke når jeg ikke er på serveren. Og utenom det, så helt ærlig, jeg aner ikke hva jeg skal gjøre. Ida. Først kan vi ta den her. Så kan du komme her. Be a good guy. Oi, jeg har små skyringer. Enda liksom. Sånn. Egg. Chicken. Nei. Hvis jeg går ut sånn, så prøver jeg å få dere to seeds til. Kanskje jeg kan breede dem. Jeg var enig i hvert fall. Det var faktisk tre. Da kan vi ta en til da, til vi kan breede to ganger. Kom igjen da. Få en seed til. Få en seed til. Få en seed til, da! Der, ja. Ellers rett og slett bare planter jeg det der bort, så. Så, ja. Ok. Det er ikke enda. Vi kan gå inn og se om vi kan breede noen av dem. Skal vi se. Du er stor. Og du. Han, ja. Du og du. Sånn, ja, nå begynner det å hjelpe her. Oi. Lock. Sånn, ja. 9. Det funket dårlig. Som dere ser så har jeg et lite mat-problem. Noe som jeg ikke er så happy for. Og det får jeg faktisk ikke gjort noe med nå. Og noe jeg også ikke er så happy for. Og nå har jeg følelse at jeg legger litt her, ja. Vi kan gå inn og legge oss, og si god natt, og god morgen. Jeg likte ikke akkurat det her. Sånn. Jeg vet ikke om jeg har spade inn dårlig, men shit happens. Sånn, så legger vi oss. Mail, nei. Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal finne på, egentlig. Vi kan jo, hva skal vi finne på? Skal vi være med litt enkelt, bare sånn, på en mine, oi, det var jo dritt bra. Litt mining-runde, bare sånn, bare mine litt, jeg kan ikke løpe heller, det er det som er liksom problemet da. Så vi bare går ned her, vi rusler ned, vi. Fordi da gror det oppe der, og det trengs. Så egentlig må jeg bare stå AFK på serveren litt her etterpå, mens jeg driver redigerer denne episoden her. Bare sånn så det skal gro. It's pretty dark down there, and it's pretty dark down there. Vi går inn her vi. Her vil jeg gå. Så ja, vi skal rett og slett mine innover, og se hva som skjer. Forhåpentligvis så finner vi noe. Dea, så sykt digg. Dea. Ser du hvor du, jeg mener, 1, 2, 3, 4, 5. 5 blokker inn før jeg så det. Og jeg fikk 6 dias, det er pretty nice dias. Den er godkjent, den. Den er godkjent. Så det er jo sykt digg da, bare for de er sånn rimelig fort, liksom.
Så ja, fordi de er noe jeg trenger. Fordi jeg tror mange på serveren her har kommet mye lenger enn det jeg har gjort, da, for å si sånn. Mildt sagt. Så ja. Hei, hule. Jeg vil ha deg bort, jeg. Skal vi utforske noe, tror jeg. Se om du finner noe digg her. Hallo. Kan jeg bare plassere en torch på for å fikse opp lysproblemet? Ingenting. Her fantes det rimelig. Å ja, jeg har vært der. Den kan vi ta. Der er den. Hei, du zombie. Koselig å se på deg. Stoppa meg når vi videre bortover. Jeg har virkelig noe å snakke om. Jeg kan si i løpet av uka som er nå, så kommer det en litt annerledes video der jeg er ute med bikkja mi. Det er jo lett. Det er ikke en vlogg, men jeg håper dere vil like den. Vi bruker den litt. Jeg skal ikke bruke den opp, fordi jeg har tenkt å lage meg en nether portal, og jeg har 10 obsidian. Så yes, har jeg vannbøtte på meg. Da kan jeg egentlig gå og hente obsidian med en gang. Med en gang, sånn. Du skal dø. Han, flink ut. Så kan vi sette den på 8. Så gjør vi sånn. Da kan vi ta dem to. Easy. Please. En. Yay. To. Åh. Sånn. Skal vi ta den iron her før vi glemmer den. Iron er alltid kjekt å ha i survival. Fordi det blir egentlig brukt sykt mye av. Og så skal jeg sikkert lage noe heftig etter hvert, sånn som pistons og hoppers opplegg og sånn. Og da trenger jeg enormt mye iron. Så det er en fordel. Vi skal ha 10 sånne. Jeg har tatt 3 nå. This can take pretty long time, you know. Pretty long time. Ja, i løpet av uka, jeg tenker kanskje, jeg må få ræva i gir å redigere den. Jeg har ikke orket å redigere den nå. Jeg sitter egentlig bare nesten og stirrer på den. Rett når letten. Kan jeg håpe jeg får det? Vent da, vi gjør sammen. Forsvant den mitt. For real, liksom. For real. Bare forsvant vannet mitt. Hvorfor gjør det vanskelig? Beklager Facebook-lyden. Oi. Ja. Let's do the hard way. Da tar vi den der på 3. Fordi den lavaen kommer ikke med en gang, så det rekker jeg liksom å... Sånn, og så plasserer vi en blokk der. Sånn. Da skal vel det her gå bra også. Vi tar den under der først. Connection lost. Beklager det der. Ok, bare connectet den på nytt. Connected. Skal vi se. Nei, den. Channel switch. Sånn. Nå skjørte isbilen forbi. Jeg har sykt lyst på is, egentlig. Sånn, mange har jeg nå. 7, jeg trenger 3 til.
Sånn. Hva, jeg tør ikke nå. Sånn. Da kan vi ta den. Det er litt skummel den lavaen, altså. Den er litt skummel, kanskje. Nei, lava er noe dritt, ass. Minecraft. Seriøst, noe av det verste driten ever. Han dør så lett av det, og det er så bare, oi, der var du død, liksom. Goodbye to you forever. Ja, sånn er den saken. Kan jeg ta den? Nei. Da må jeg gjøre sånn. Så, da trenger jeg en til. Da tar vi den der. Og så rusler vi opp på toppen, og så lager vi en nether portal. Så har vi gjort noe. Damn you! Nei. Så sykt idiotisk, da må vi ta den igjen. Da blir det her. Den tror jeg er ganske safe. Ja, da stikker vi opp. Stikker vi opp til våre hus. Morgen! Morgen. Hva er det jeg skal? Jeg skal ta med. Laila. Laila. Ja, ja. Nå heter jeg tydeligvis Laila. Hvem er det? Nei! Ok. Nei, jeg dør av sult. Au. Da gjør vi sånn, og da gjør vi sånn, nei. Vent, ja, jeg kan fikse den uten å gjøre for mye ut av det. Jeg skal ha den nede i bakken, sånn. Au. Han. Ok, da må jeg blokke, ta ut den her. Sånn, sånn. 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 Sånn, så løper vi. Løp, løp, løp. Jeg skal rekke det før jeg dør. Jeg vet ikke om jeg dør engang. Har jeg flint? Har jeg flint? Ja, jeg er flint. Iron. Nei, jeg kaster fra meg. Flint. Stil. Løp, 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 løp. I will not make it. Kom igjen. Yay! Rip myself for just saying. Rip. Fail. Rip. Mona! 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 Yes, men nå har vi i hvert fall gjort den effektivt, og jeg håper du likte episoden. Gjerne legge en like hvis du likte hva du så. Kommenter om du vil se mer av det her, og det blir det, mest sannsynlig. Så yes, kommenter, lik og abonner om du er ny. Det er helt gratis, og så håper jeg vi snart ses i en ny video. Så ha det bra!